samt du har fine hager. Og så er det fine ryggsøyler. Ja, riktig kulisse. Legger du galopp igjen på den siden også? Se opp og fram, og så smil til seg ut. Der kommer det. Riktig fint å vise det. Korter du litt opp galoppen, og så øker du galoppen. Det er viktig å holde fatt i setet og skjenken at du holder kontroll på setet ditt. Der er du nødt til å korte igjen. Opp. Pass på at du ikke jobber frem hendene der. Det er kun setet skjenken. Og så tar du tag i skuldrene dine og får den der veden bak. Ja. Og så kommer dagens trøst. Jeg sa det vel det.